Mari Atlanta, hvorfor står vi her? Ja, hei. Ja, vi står her fordi det snart er Olsok. Og på Olsokdagen så skal Oslo katolske bispedømme og Sankt Olav menighet tilby en vandring her i middelalderbyen. Og oppsøke kirkeruiner og høre om kirkehistorie. Hvorfor er det interessant for oss katolikker på Olsok? Du vet at kristendommen kom jo til Norge for si 1000 år siden. Og den kirken i Norge har jo faktisk vært katolsk lenger enn protestantisk. Og det vi kommer til å snakke om her er jo de gamle tidene, den gangen det var katolsk i Norge, med katolsk biskop i Oslo, og fire klostre, faktisk. Det er det i dag også, men det var fire klostre her i middelalderen. Jeg har på meg middelalderklær, til ære for Olsok. Mari Atlanta, er det noe helt konkret her som kan dokumentere at dette er spennende for katolikker? Ja, det er det virkelig. Og følg meg, så skal jeg vise dere noe. Ja, hvor er vi nå? Ja, nå står vi ved kopi av en stein som viser at pilgrimsleden fra Hallvardskatedralen, dere ser ruiner av bak meg, til Nidaros startet her. I middelalderen så var det de fire hovedstedene for pilgrimer. Det var øst Jerusalem, vest Santiago de Compostela, syd Roma og i nord Nidaros. Men her begynte pilgrimsleden nordover til Nidaros. Hva er det vi ser bak oss? Du, dette er en kopi av et bilde fra en flott bok om middelalder Oslo, innerst i Viken, mat av Keller. Og det skal forestille Sankt Hallvardskatedralen slik vi så, tror den så ut. Den ligner jo veldig på Gamle Aker kirke som fortsatt står i Oslo. Ja, dette er en veldig spesiell ring, og den tilhørte kong Vaslav, som var faren til dronning Eufemia av Norge. Og den som blir med på turen skal få høre med, den ble funnet her i Gamlebyen, i kongens egen kirke som heter Mariakirken. Hvor befinner vi oss nå? Ja, nå er vi i kapellet i Bispegården til Den norske kirke i Oslo. Men i middelalderen så var dette sakristiet til dominikanerne. Sakristiet til dominikanerkirken, som het Sankt Olavkirken. Og de som blir på turen får komme inn og se på dette vakre kapellet. Mari Atlanta, for dem som ikke husker det, kan du gjenta når turene er 29. juli, og hvor de skal møte opp? Ja, disse turene er lørdag 29. juli. Den ene begynner klokka 12.00, og den andre begynner 13:30. Vi starter utenfor Ladegården, den hvite bygningen, der er en hage. Mitt telefonnummer blir lagt ut på denne videosnutten. Og selv kommer jeg hit med trikk i Abru-trikken og går av i Middelalderparken. Og går 200 meter til Ladegården, det hvite huset på venstre side. Jeg gleder meg veldig til denne Olsok-formiddagen og gjentar at alle er hjertelig velkommen, men det er påmelding. Enten klokka 12 eller klokka 13:30. Så da håper jeg vi ses i Gamlebyen og kan vandre i gamle kirkespor.